Hvorfor står du og hopper slik, Ola? Jo, jeg glemte å riste medisinflaska. Moren, denne kåpen kan du jo bruke når du går ut, Lise. Lise, ja. Men hva skal jeg på med når jeg går hjem igjen, da? Det var en gang nordmannen, svensken og dansken. Skulle se hvem som kunne tisse lengst, så tiste svensken. Han tiste 2 meter, så tiste dansken, han tiste 3 meter, så tiste nordmannen, og neste dag stod i avisen at det hadde vært gult regn i Kina. Hvorfor kan ikke jeg ligge noe katalog? Hvorfor kan ikke jeg grine når fuglen på den grønne greien? Hvorfor kan ikke jeg tørne når Tina tørner? Alle barna dro til syden i ferien, unntatt Kari. Hun dro på safari. Alle barna tok skolebussen til skolen, unntatt Sol. Hun reiste med gondol.